klart nu? Ja. God morgen tid. Velkommen til Tøynafund til Sambandsløsningen. Vi får nå å legge fram velskålene til kommunevalg 2016. Og da vi tar lagt den fram her, så kunne tid sette spurninger 18 år. Borgaren i Midtøplen, vi fer på vel og på hese folksøk. Velferd sinnaver, sterske kommunebudskaper, høyestere menning. Felags for hese evne at det er vikommende for borgerne i dagligdagen. Vi samarbeider fast og samstarv, allit, apert og tryggleika for alle borgere. Så avbjørningene i kommunene. Fører i avbjørningene og hjertemål. Velferd og trivnaver, en kommune for ødel. Sterke kommunebudskaper, støver og trygger budskaper. Høyestiger menning, levende bøy. Hvert fer veljeren at det fyr. Hverje er vellyftende. Hvert skal veljeren tekka støve til, og hvert hever sambandsblokkeren er bjåa. Utgangsstøy i kommunene, hver er i avbjørningene, og hver er de mest tøyende målene å løse kommende årene. Kommunebudskaper, rom for skattalatta. Vi skulle stekke mer pening inn enn vi bruker i einon skatteåre. De store øyler for framman, de tvinkende nøyot er vi ræfesta. Velferd og trivnaver. Ivertøkka eldreøkjennom kostar mer enn hva vi finko. Tørver og eldre boplassnum, vi skulle oppræfesta til. Helse gode koster til skoler og barnegærer, til for innlæring og trivna. Så høyestire menning. Skapa mer liv i byen, skipa ferslene betre, betre forstell til det bygg. Det tvingat nøyot at stikke ut og grunnstykker alltid i tøk. En høyestaver skal ha en politisk visjon. Menningen av Torshavn kommune skal være samme støye som okra Grannaland. Og annars tar man framkom kommunen som vi vil ha samarbeidast vi. Og kvita, tøy. Okkara ungdommer, pastor for nyer å lese til vi i København og Reykjavik. De lever i en bojaromkvarv her nere. Og de er her opp til 4, 5 og 6 år. For vi skulle ha det heimater, skulle de kjenne seg heima, komme heimater. Det mestjer at okkara bojer skal hava det samme tennastnar som de hava, og det samme omkvarvet som de hava vansi vi nere og i Reykjavik og Erastens. Tøy er nøyot at vi gjør utstikkingar, såleis at de kommer heim og er utbyggving, og de bytrer til okkara kommunekassa, og den bolaga minst vi har her, at de får grunnstykker, så de kan sette bygg beina veien, og være vi i menneskene, og framhaldende menneskene av okkara høvesteg. Kommunen skal være et sted her folk trivest, og mennast, og ha avbjørngar. Hetta kommer eisen inn, at du skal trivast i høvestaden. I det er nekv ting vi kunne fære til fritidaktiviteter, til utrakter, til mentan. Vi har funnet Ransarøye som er et trekkloster og et aktiv for mentene løy i havnene. Og vi skulle framhalde mennene at han parsten til de følelsene som søker til. Vinnene skal være kappninger før og skulle skapes karma for menning og budskap og iverksetterøy. Husgåte, som vi har sett av stålen, er et størst aktiv til okken og til taimon som gjør gagne av det. Til her og i det spretter ungt folk kan føre inn og menna seg til å bli iverksettere. Det er øyelig viktig at de eisene føler at det er stedet at taimon at eksperimentere og kanskje komme videre og skapa nækka for byen. Folksøker og grunnsøler.
Folksøkje grunnskoler, sterke kommunebudskaper, velfyrir trivnaver og høvestgjere menning. Grunnskoler til vidt borgare i kommunene, naturgivna tilfenge og vinna. Vi som bygger her, vi er grundalegi under hese. Det skal være godt å være i havn. Vi vil ha øll vi. Grunnskolene skulle være vidt til å løse til avbjørninger og til trobeleikar som fokus vil sette av. Eit folksøkje velfyrir trivnaver. En kommune for øll, det skal være godt til øllene bygg vi havn. Almannamal, styrkjane heimatjeneste, meire tøy til bedre tjeneste og høyre frekvenser å kunne være langere i egen heime. Sambandsflokkeren tar vi komma til atter og tegar vi leislen kanskje, og ikke veit. Vi får opprafesta eldreøkje, såleis at vi legger til trygga karmar til en avbjøving. Vi klarar det. Vi har alla førelegger gjøre det, og vi vil opprafesta hetta såleis at de føler seg trygg. Eldre utbøver, et plass, are røktarheims og avhjelpende å være ensamhet heima, men og frusk av færre til røktarheim. Og i byen og omvaknen og langt og omvaknen, her gjør det hus, her folk kan komme inn, som av her som støden, og betale sånne leie, og så det inne ut i husen, samtidig som heimahjelp burde bli knytt et, såleis at det alltid folk som kunne servisere det, og i samme hus. Det er rønt nere i Danmark med stor suksess, og jeg mener at jeg fokuserer på hattasleie, at det folk er for frisk, så enda de skulle ha hjelp, så det direkte en Etelsheim. Det skal være en middelplass, til de har få inntøkker, pensjonen vil så til at bygge her, og det kommer så trivast her, til at her er folk det alt døgne, og vi har et sted hver i heimahjelpen, eller man kan da fyrir heimatjennan som arbeid ut og innfra. Hatta med det vidt en gang til leien, og her vil jeg ved eisene opprafesta for noe hess. Røkta hans plass, til sjuk og røkta krevjande, her skal eisene sitte folk så, og vi skulle eisene øke om sånnsjonar, så at vi får hjelptheim som tørva hjelp. Så kommer vi til helsemål, god folkehelse, koster og rørsla, bedre livsdikt. Vi har just gode gongegøyder rundt byen til folk at genga og bevega seg, og det er ekkelig vel måltidje av borgaren her i kommunene. Og det meter vi til at hava rørsla, og så det koster, til ekkelig områdene at folk får rette kosten, og vi har en skipan Torshavn kommune at de som bygg og heima kunne få mat, kordan til ditt, naturligvis vikna, etter man vel dette betaler man fire. Og det det ser jeg glad fire, og det skulle vi eisene syrja fire og oppreffa så at det ligger i trygg om karm. Så folk ønsker at det er vel for det trunnaver, oppbygging, her en kommune for øll, øll skulle være her. Varveit og styrka kveldskolaskipan. Kveldskolaskipan skal huska til imisleikan og ratje som her i bøynum. Det vil si at vi skal alltid være klare menna til tilbud som borgerne i imiskun steg innskja få i kveldskolaskipan. Det til størst frakt for at den aktiviteten vi har på kveldskolan, for at de skapa den kreativiteten vi har oppe i kveldskolan. Det er ekkelig områdende at vi fokuserer at det er økjeist. Folkeskolen bjør heisegående mat, frukt vel. Det viser seg at jo sunnere kostene, jo bedre innlæringen til nærmingen. Det er noe som noen lærere som har kannat, som sier at det er stor antydning. Større og dyktig bedre skola enn til. Skolen av Fløtum. Vi har nå lagt noen Vennigaskolan og kommunskolan sammen med skolen av Fløtum. Grunnt av sopp som ødel vita i kommunskolan.
I det husast tar nærmengarna i 4 eller 5 einder rundt om til å og Arjun, Brunaskola, Gulaskola og Ærasen som konga gått i eisene. Det til stor trea for begge lærere nærmengarna at det blir samlet sammen til en skolen av fløt. Det alt nøyut at han skolen blir bygd til kommande skeie til kommande bøyra. For samlet sammen, det veldig åtrykt i senaste tema man erkjenna, til at det veldig for nekkur småsteg og begge lærere nærmengar litt flyt i midten. Det ikke godt. Vi skulle få hatta her løst og lagt. Så jeg mente mal, nødja musikkskola ved Landaveien og lenke i Gundadal. Nå han så stedsetter vi Landaveien og er stikken som kommunen eier. Og man er tås om lenke i Gundadal. Folksøk, sterske budskap. Futja litt vit og skil. Futjar og budskapatikk, hette grundsulunar under til akkara velfyr og det som vi da tås om fra ondan. Kommunen skatte 9 i 2016. Vi tar medstående inntrykk som vi snakkar om Janne. Tog i romfyrir av pengene atle fölk. Vi skulle stakka mer inn i en åre enn kan vi bruka til gåver til kommunepolitikk til stakka mer inn man brukar. Og då kommer vi til 12 øylevner i gåven tøy. Vi sender framme for veldige øylever. Det vil si land og kommun. Vi har her vist andre ting, så vi ikke. Men det tvingande nøyot at vi gjør noen øylever og rævfestinger. Og legger lengt til atlan for øylever og rakst. Da jeg sier til det skal eisne være godt at bygge i Torshavn i 2025. Vi skal eisne ha råd til vedlikehold av Badnagøren, skolen, Etles og Røkterheimen og av Viakjærven. Vi tar nå gjort en avtale om innkommenveien og funnet til å ha lagt et trykk av karmar. Men enn i avbjørningene av 18 Sundsvøveren, han skal brekkes alt fri ett, rundt av 2 ting, til eisne få fjærvarman om han i bøyen, til det alt for lenge landet, det skulle vi fokusere på. Da vi tar oss om øyløver og rakst, så standa vi i for noen alvorlige oppgjøringen her i Torshavn. Ser vi bygge ut en sunte for 600, Landsjukhuset for 2400, Bakkafrost bygger ut til store verskatlander. Hvis vi ikke forteller borgeren Torshavn kommune, at vi eisen skulle ha det godt i 2025, så er det nøyut er rævfesta. Vi må ikke sette alt i gang til sen og lene oss til øyløver. Ta i vant til affær at øyløvene være for det kommer kosta for nek og kvaliteten og vanlig. Tøy det tvingande nøyut at vi rævfesta såleis og diskutera hva kommer først, hva kommer nast. Det kan ikke komme alt til sen. Det skal være godt å bygge her i 2025 eisen. Vinnerpolitikker, bedre vinnerkarmer for vokstre. Skipaferien er bedre vi ætler til folk og ungkvarv. Vi har nå en dag i utvarten at smyr seg fram at i havn til aktiviteter var så nekker ute av Esther Bridge. Det til å fektast det tog vi da å bygge ut. Skipaferien er bedre vi ætler til folk og ungkvarv. Det er nekk framme nå at vi får ferievinne og vi får folk til landet som begynner å reike rundt og søke akkurat vekra land og nattturer. Det er ekkert områdende at vi viser dem hvordan de oppføres naturene og viser dem åpent hva de kunne genga. Gjøre gøter, sette skilter, så er de vite hva de kunne genga i akkurat vekra nattturer utan å være til sida for de som eier det og akkurat som bygger her. Folkstøk. Høvestyrre menning. Mer løyve bøyen. Det har vi torst for. Framhalde menna midtbøyen og midtbøyeratlan. Vi hava gongt i en midtbøyeratlan. Som du vet så har vi tidsi og brekka opp i Steinatune. Tidsi nyast i hattena og i gamla Føyrabankabygden i Nyslo. Her er visse Torshavn inne, apoteker inne og her er en kafé. Nå kunne de
som skulle ha medisin ute i apoteken, kommer vi bussen om man i Seinatun, genge inn i den bygningen og få som medisin og føre heimat. Det med vi det som borgeren har etterspurt, og det med vi har innfria vi at arbeid vi har. Så før vi spekla vujar om man etter i byen. Nå i november måned åpner handelskjatten natter. Her blir et bakeri, Milnan åpner her. Og det blir en fitnesscenter i hinnen hatten. Lestra bøyer, lestra uipur kommunskolan. Vi via en verskatland, kan vi gjøre nekrar lestra uipur kommunskolan. Vi øyla spente på det, at vi får de som har bruk for til å bygge i bøyen, det skaper atter mer liv i bøyen. Det er spennende, og vi bøyer spent etter at det kommer til heier og ære, og at vi får nærmengar inn her og bygge. Det er spennende. Så kommer jeg med utvida flere parkeringsplass til dømes parkeringshus. Vi har nå i senest 2 årene vidgjørst at det her vi parkering i midtbøyen. Vi har eisen vidgjørst parkeringshus. Her vi ikke samtidig hva vi skulle stedsette da. Vi har tås om skalatrø, ute av Bosatenka og omkring ærastens. Til ekle områdene at har vi færre holdt vi å gjøre et sånt parkeringshus, at logistikken til og fra husene så, som man sier, regner som mulig, at det ikke krongles om midler for å komme til og fra. Det det som vi har sett fokus på nå, hvordan vi løser det, og om kommunen skal løse det, eller det skal være en privat aktør som får inn og bygger for parkeringshus og til gjald for. Vi har diskutert det seneste, og det blir pura greit for kommende bøyre. Noe som alt avgjørende at vi får nå ene for løst etter lagt det, men til eisen noe gjør vi et lovarverk som skal bøydes løktings når man kan ta gjald for det, men det kommer nok på plass eisen til vi skal løte jo. Så det er bedre å trykke inn- og utkomvei i tunnlar og brøyr. Vi tar langt arbeid ved idra ringvei, til vi vet at det er steg 2 brøyr om man fyrir vatnansbørene, tomar luft, nå nekvar. Nå så en avtale gjort med Torshavn kommune og landstyret om innkomveien, men det framhaldende avbjørnger i akkurat ferselskjerve, med til andre høytaler, om man fyrir studentarskolan. Her kommer all tunga fersla i et bostad og ikke. Det har vært en avbjørning framtøyne, at vi må finne det av. Hvordan vi løser det, om det skal framhaldende være her, tror jeg at jeg har alltid vidt å utvikle kan såles at dette vi har blitt en rettelig stor flaskhals her opp. Da har man for utbygging og for det som forferast her at de damer ikke det her, og vi må som høyest her vi til aktiviteter, og her bygger jo nesten helt av felsen, finne ut av hvordan vi løser det, og ta mot fokusere. Utbygging av Torshavn havn, det har vi sett håla, og jeg sier til Janne at smil seg ikke fra meg at det var stor aktiviteter i Østerøybridge, og det er det. Et av flottingsfølgene har nå leia seg inn i Skarskjatla, for binder til ikke plass nere her, til at det er på at åkken at det er nøyt at han får bedre plass ute av Østerøybridge. Grønt bojar omkvarve. Vi skulle appellere til borgerne, Gjærhytta, Fjærhytta. Vi har funnet el-løyster oppe i bøyene. Det er ekkelig godt til de som vil bruke grønne biler. Men vi skal eisne hokse om de plettene som vi har etter i bøyene, de grønne omkvarvene, av varvet av de i mest mulig av mål. Det er nekra perler rundt om bøyene som vi eier at varvet. Trøyen til Liffe her i midten er pent, bøyer omkvarve ved Liam og Gæron, jeg bare for å ta ett øtje, som er alltid man eier at vise av, etterkommer at det var her som bygde bøyen, sier med over i havn. Ja. Så kommer jeg til det som heter politisk avrik og Østlitt. Kommuneskatteprosente, hvis man skal si hva man er avrika, det har vi hvordan sambandsløsningen er ikke alvor strongt hardt og det er lakka fra 25 til 1975. Vatna Askan gjør det lakka i. Og så har vi finnet blikk på Sanda, vi bytja firmagahøtla, Arja skola og Ytra høtlen ved Vikka. Vi tar en utsikt som kan være,
Det første 48 selv, det neste 45 samtikt, så vi bygger av 2 til rehus. Vi har haft, så har vi eisene funnet 4 stykker om Angel, og Tøyla var Karlamaksarbreit. Vi har funnet sitt hål av at han var kommunesammenleggen første fer, så i 2000 har vi utvidet 24 grunnstykker i Kotlafire, så at tannbygden eisene fer høve til å få nødjar borgare. Og her kan tanken meg bare skatte på i det nok så avhverst, da vi sørger at det øker i Torshavn kommune som har største vokster til velbeste. Og til å meg å si til tog at her alle tøyene vil tøk grunnstykker til pluss 19%. Det er bare å vise av hvordan nøye det til kommunen å ha grunnstykker til de som ikke setter bygg. Kotlafire vil ikke være, og her er ekkelig å få nødhus være. Så har funnet noen fotballsvett i Høyvøk. Høyvøk er jo noen nesteste bøyer, så det er ikke mer rymelig. Vi har funnet over 100 bataplass her i Havn og Artsjøn. Høttelhold, som jeg har sagt, vi er utbildet dobbelt høtt. Trappan og voksbottene. Dette er bare et overmynd jeg diskuterer denne trappan her. Da hun var i prosess. Men vi kan si det at jeg halte at vi har et fantastisk voksbotten der. Vi har en fantastisk trappe som borgerne tids tilsyn. Og det er til å glede stiv. Og så har vi terminalen og Steinatune, og så er det før som det gjørs. Og det er en riktig tog, men her er bare å vise at samstarv er veven fram for å nå utslutt. Velevnene til kommunevalget, det er det. Hvis vi begynner med Katrin Johansen, som sitter her, Beate Elsanesen, Heine Fossa er ikke her i morgen, Eichel Olsen, sitter her, Kalle Holm Johansen, sitter her, Maria Ropeksen, sitter her, Jens Knudsen, sitter her, Reidar Jakobsen, han sitter her, eisne, Hagne Jakobsen, han sitter her, Just Ropeksen, han er vist oppe i fjøtlen i morgen, jeg snakker i veien, der oppe. Og så er det Inge Midtun, han sitter her. Vi bjør oss fram, og vi er til reier at her vi 1. januar til nødja bøyreie er valgt. Takk for det. Og nå kunne tid sette spurningar pressan. Du säger framlövning att du vill ge rum för skattadata. Ja. Hur står de skattadata snackar vi om? Hvis jeg til åkken samarbeidsplassen, så vet jeg at det er rom fra 0,5 til 1%. Och först skatteprocent och det lacka kostar omlai 4 miljoner, 1 miljoner. 2-3 miljoner, ja. Ja. Samtidigt tåsade det om att göra Oilöver i heimatannens och äldre uppöver röktarhemsplås och så vidare. Här är nekva att bruka pengar till. Ja. Är rum för skattadata? Ja, det er det. Vi tar med stor inntrykk i Torshavn kommune. Vi synes sammen fortsatt og vi ræfester i rom for en parts av penger for atle følge og høyt for til å oppræfeste. Hva skal så ræfeste øvelse? Vi omræfestning om hver ræfeste du så lagt og for jeg kunne ræfeste til løms heimatannens eldre uppøver hakre. Hva skal så ræfeste lagt? Vi tar mer inntrykk i skatte som vi skulle bruke til oppræfesting. Nu har vi sammanslagningen vi och i samgångene det här kursen det sista året alltså kanst du bara för att så månaden artikel och dagen som väl kan styra på innan se kvart det är som sammanslagningen inte vill jag vara vid till hvis det var till som stämmer. Altså, da man fer inn i en samstarv, så er det klart at så får man får maksimala avvarskan vi i en samstarv enn sitt utanfyr. Og da man hikker inn av 4 års skai, så er det alltid anker ting som kunne gjøre det arbeidsene. Vi får vel på senest av lakka skatten, og til etter stokken. Vi er vidt til å løst at disse oppgavene som tar seg om. Og det som er feknest av myndelig om,
det at nu har vi endelig funnet gongt av utstykkingar atter. Til oamyndelig positivt. Det kom før at vi tar vi omskipar i bøyreie, tar vi finner bygge bøyre som var nevnt, at vi løst ødelse grunnstykkene og finner det til veia for borgare. Så vi sagt det spurte om, hva det var at vi fikk noe som er jøgnet for, som sammanstokken ikke ville ha haft gjørst hvis sammanstokken løtt for borgare. Jeg halte til jeg skulle bøyrersblikk stande innenfor til avgjør av tidskje, i samsteg med henne, akkur skulle vi gjørst arbeidsden til vel mulig, men jeg kan ikke komme tanker om nekka som skulle vi gjørst arbeidsden. Du kan ikke vise opp at hever Ørvus, altså hva måneden er sagt er sammanstokken i anposten, dette vi som best kan. Jo, til måneden er kanskje at han at vi at kanskje fokusere mer på at det finnes skatten langer ny. Hva så vi det nå? Hva er det så ikke finnes jo? Det finnes det i samsteg. Vi har haft medstående meirinntøkker, og hvis man ikke teker mer inn enn hva man bruker, så er vant det fire enn man bruker for. Man leverer en overnusla. Er det så en overnusla? I partvisen. Hva skulle så ikke bli brukt? Jeg vet til noen ting. Vi har haft nekvar verskatlan som vi har arbeidt ved i sen, som kanskje vi gjør partvis omater. Det er nekvar signalpolitikker hadde jeg sjølver. Hva skal stemme og stømme? Vi har snakket om, vi tog sånn om at vi skulle gjøre lenkil, vi skulle gjøre skolen av fløten, vi skulle gjøre... Ja, bare nå, hæ? Og som gjørst? Nei, jeg kan ikke fære direkte inn og nærke som gjør til arbeidsene, jeg kan bare stafeste at... Så skatteprosent skulle bli lagre? Ja. Så var det også som ikke skulle bli gjørst? Jeg vet ikke, ja, altså jeg med stadigvæk at det er atterbæringen til feltet som vi ikke har gjort. Vi har haft, jeg sier og vil holde fast i, at vi kunne haft gjort ting arbeidsene. Det var, jeg vet ikke om vi skal fære direkte inn og... Så er det penger for min, og så er det andre vilja som ikke har gjort. Vi har rottet opp og i avun, skatteprosent vi brukte i 2015, det får i 14 millioner til å rotte opp og i gangsetten verkatlan som ikke blir til nægge. Og det var helt at for 2005. Jeg kan så ikke nevne noe som ikke skulle gjørst. Nei, det vil jeg ikke. Det er så som man har sett ferdig ut og ta seg om, man tar seg om å gjøre man er tås om kommunskolan, flere ferner til verskatlaner, man er tås om å gjøre en av verskatlan, hva var det til å være som eisne får i gang, til å være, nå skulle det gå, til å være verskatlan. Ja, som er det gå. Nei, altså jo, det er godt, det spør jeg med til at vi har haft en opprotting eisne i 2014, av teimen ting som er sendt ut, signal om på å gjøre, og det vil gjøre nek. Jeg kan ikke komme tanker om noe beint her nå, men jeg halte til at vi har fokuseret for nek og på å sende signal ut av alt vi skulle gjøre, men vi må på stedfeste, vi skulle halte oss til ulike rafestninger. Og at det er for, vi kan si at for eksempel 3 klasser tilbud til skolene, det ble futget av en verskvattel for eksempel. Det skal, sånne tilbud skulle grunnfutgjast i rakstrin, og ikke grunn av et verskvattel. Med landet. Det skulle ganske ikke være. Vi skulle bare sørge for å ha pengene tøkker til det av skattekronen. Jo, men du sier skatteprosent skulle være lagre. Ja, det skulle det være. Jeg har Det var gjort. noe som ikke skulle være. Nei, det er det ikke. Jeg viser en av meg nøsle, som har vært. Og jeg mener vi har tid for nekk inn imot til inntøkene. Det vet jeg. Det er jo nevnt at Alle borgare i Tofta kommune, alle borgare i Tofta kommune, ikke omvalget, vita at det er gjort noe kjeip her, som ikke alle borgerslim har vi i. Og alle vita at vi har haft ett mandat mot det som du sier, veldig har lett med boinnom. Det har vært ikke atter i fremtiden kjøpt et funderbord. Dette kostar 20.000 kroner. Ikke embatsfall slipper fremtiden hvis vi kommer til å kjøpe funderbord for 20.000 kroner. Det har vært ikke på hotell. Bygningar som standa, som man Vi ikke snakker noe skatteprosent for at vi det kan du godt snakke om. Jo, det kan du godt snakke om. Du kan snakke om skatteprosent. Hvis du kjøper bygningar som du svenskar skal bruke til, så kan du godt snakke om skatteprosent. Nu kommer det Saktans. konkret. Det er 300 millioner, fake 300 millioner som vi du har sagt at kommunen skal selge bygninger for 300 millioner. Hvor er bygninger skal selges? Her sjåer husserjute til dømes som er kjent. Selta til dømes. Skal du? Anka bygningar, sjåer husserjute. Det er ikke sånn hans meg, ja. Vi har til akkurat pengar.
Ikke blanda til okra penger, alt er okra penger, det bara en kasse til vi tar Det den. ska sätta oss sådär. Det bara en kasse. Man har gosse för att veta kan bli till om man köper. Till och ting så Men är det är det inte fram. förresten, det är inte Det var kjøpt i 1.90 da kreppan var. Så det har boira som säger att satt så viktigt sen ute och så skulle det brukas något annat och så något annat. Men alltså skvätt annars ska säljas alltså. Här är fyllt. Han köpte en bankabygning i Europa som där Nej men du ser för hus för 20 miljoner, det är ju inte så realistiskt det ska sättas så såldes. Jag vet att det köpte i månaden och till vidare för 2-3 miljoner. Den största byggningen är Saltsund här som man inte hejer i verkligheten lov till att köpa. Och ta checken och lycka överallt. Och därför man hittar efter, det är inte ivrig för hittar efter. Är det byggningar här i kommunen som är köpter utan att man vet man kan bygga det till. Och därför man så att sälja. För byggningar kom det över. Kan jag en lista om vart vi komma till så gör en lista. Är det akner här och inom. Det är säkert att det är så. Jo, ta vidare att det är. Jag tycker att byggningar för 200 miljoner ska säljas. Ja, vi har byggningar för 200 miljoner som säger. För ska säljas. Saltsund byggningar. Ja. Ting inte lacka skatteprocenter vi uppnått som tar såna havn äger. Det är inte skattebudget så det kan man inte bruka till att lacka skatteprocenter. Du kan saktans sälja byggningar. Du kan saktans sälja byggningar i kommunen. Och pengarna är till upp till Torshavn havn. nej, det är så. Det är inte om till Torshavn havn. Det är om till det är inte om till Torshavn havn. Det är om till Termer. Skattjaldaren. Det är om till allt och skattjaldaren kommunen. Fast lacka skatteprocenter vi sälja andra byggningar. Partvis kan du göra det i några. Ja. Hvis du eier byggningar som du ikke brukar, så kan du gjøre det. Og det er vitalt at du i framtiden legger en lengt til at det er kommunene, og det er det som anfører snakker om at det kommer til forsvarende av budskap. Og tog måste legge en lengt til at det er utløver og for rakster. Tutsch var fram til det er øyla viktig. Det er 1 million arbeid som skal gjøres, og flokker har sagt at det er 500 lestarrykker. Hvis man kører alt her i gang til sen, så kommunen steget opp i 2020, og det er fakta. Men du har sagt at du har emot handelsutvikling, så? Jeg har sagt at plasseringen er skeiv. Og heldigvis fikk vi, at det var tåset om det, heldigvis fikk vi flott stedsettingsna, der 100 meter. Du nevnte at du har gjort det i Skålafjord, og du har gjort samstag i Skålafjord. Jeg gikk ut fra til at jeg tunnelig kom gjøkken, ta for Torshavn kommuna og Estra kommuna, att tåsa sammen om man kan samstå. Så är det sämjot, ja. Det är imiska meningar och att det så det som Galei hever och han är så just vart vid det och vi är så flott och brött på upplånade i Atlanta. Och vi har byggt Torshavn havn ut. Vi fick inte tan vanchen över till Penaplats och så det är vi är samt om det. Jag har alltid fokuserat på Torshavn havn och Galei har så sagt att det här jag hade inte det hade tid för ekvisligt till alltså uttalelser. Alltså för pressen och det är rätt att vi tar som showen just i åter här ute för jag lyckas ta samman om. Det är vi visst stora AH från landsmyndigheten att bruka showen huset. Och senast som vi är framme kan vi ta det är att frånskapaciteten att lära leja här nere. Och det huset kommer nog till högre att räkna vi. Hatta huset blev köpt och han tar verk att han började i 2011. För man 8 mye mat, och man vittgör att det börjar någon, kastar 5 miljoner på att beklä det utvändiga, man har inte kan göra vitta. Allt det flockar alltså samtidigt att arbeta vi, och nu är man så färdig vid att byggningen, och i något vet ju att han kommer att gagna på ett eller annat tidspunkt, och kanske blir säljd innanför röjn med tog, så som signalen är i löd. Hur skatteprocent lackar att du är han försäljt det? Kommunens budskapen är skatteprocent tänkt av mer intöken. Pengarna för ju i kommunkassan, ja. Torshavn havn. Vi kan välja i framtiden att köpa fler byggningar, tomma byggningar. Eller vi kunde välja att till dömes att lata om. Eller pröva att göra sin styrka för de äldre som sitter till dömes. Vi kan fortsätta att köpa fler tomma byggningar. Hade vi fått en pröva. Jag snackar stort inte Galei alltså. Alla byggningar du har sagt att du ska sälja byggningar för 200 miljoner. Och lasta skatteprocent i 1% om året i 20 år. Ja, kurva. Ja. Så sälja byggningar ska kommunen sälja. Jag har akkurat sagt det vet Jag har alltid det. Lacka det skatteprocent i hans byggningsprocenter. Alltså så som kommunen skruvar samman det så är Torshavn havn för sig och kommunen för sig. Det är det faktiskt väldigt öjtøy. Pengar för i kommunkassan.
Det Torshavn havn har sina fotjarsøver for seg, og Torshavn kommune har sina for seg. Det så att det skruvar samman det som en kommunlov. Alltså jag har alltid man ska inte så som loven är nu, det kan man inte. Som loven är nu, det är. Men tar vi det tema han så alltså är fiske svär. Det som är nog så viktigt. Det som är nog så viktigt är att utbyggnaden av Torshavn havn, där man snackar om framtiden, så är det klart att Torshavn havn og Runavik. Da tunnelen kommer, så er det en løte man for at lykkes med å finne det av hvordan man skipar dette her store mye. Det gjør man ærestens, men er alt nøyet at den utbyggingen som er i Torshavn havn, at hun framholdende blir gjort løst til lagtene, til akt for byen og for vindløyve som her er. Du nevnte at det er et halv møyler. Ja. Tross alt om nuværende møyler, eller det som framhever skulle gjøre, så tross alt om 12 mann som er i gang. Det som vi fer på vel på. Vi vet at hvis vi har en vestskole, så kommer det koste over 330 millioner. Vi vet at musikkskole her som kommer koste med 100 millioner. Og vi vet at lenge, hatt det nækka at de høves ting som er vært framme. Jeg hadde man skal være ærlig for borgerne, og sier vidt der, at det skal være godt at bygge her 2025, tog må et kommande bøyra ræfesta hva man gjør først, nast og tre. Til øl områden, og ferdig seg i et annet velskap, så må det være til. Snakker om utsett også, tror jeg. Det skal ræfestast. Ja, til det. Altså, vi vet med at det er skolen og fløten, altså, det kommande, nu vet jeg ikke hvor vi er valgt det, men det er første prioritet. Til skolen og fløten. Så hvis man skal fære etter hvis man har arbeidet ved, nu vet jeg ikke hvor jeg valgte, så tykker vi at musikkskolen skulle være neste og den kilden til. Men jeg vil stå i meg klare alltid ene velskei. Jeg tykker vi til er å legge rettelig størst trykk av kommunebudskap. Og så halvdelen til skolen og fløten som til tid til å gjøre hakstør avfesting, så nevner nemlig at vi har større og dyktigere ved skolen enn til. Mest til hans til dem, hva kommer så hentet i Santa Frans til dem? Og i hese verkatlanen som vi i skolen av fløten, her har man sagt at han ikke framadstallet skal være ved Santa Frans. Og det henger sammen ved at man vil gjøre en skole ut av fløten, som kan roma time og eisen. Altså, således som vi har arbeidet i Torshavn kommune til dags dato, har vi i mentamannevntene, her som er skyte, men er parster av samstarven, gjør således at framadstallet være ut av skolen av fløten. Jeg kjører veldig en nytt bøyre, det er stendt opp til timen av brøyda da. Til eisen jeg gjør vi penger, skulle vi ha framhaltdelt i Santa Frans, så skal han ombygging til her, så må også Anna og amenten øke noen sygesettes for tærpengene her. Tog med vi til nøyet å få skolen bygd og få samlet nærmengene her ut. Du nevnte mæterskipene av skolen? Ja. Hvordan skal det skipes? Nei, det som er... Du har sagt hans ikke nægget som man lever nå? Nei, altså det som jeg vil fokusere på, mæterskipene, det er at hvis vi ikke et nytt skolen der, så har nærmengene ikke en kantine hva de kan få helt så gode med. Altså, de har medpakket visser. Og jeg har alltid til at man har bygd store og dyre skoler, at det er nok så kjell for nærmengene at her skulle ete seg medpakket inn i flokshølen, stedet for de får inn en større kantine, og kunne kanskje kjøpe seg sånne mat her, stedet for som vi fer ut om skolen at få seg tester til hava. Det är det jag tänkte att fokusera att ta skiparna och så kan man möjligtvis ha en kantine så kan folk avgöra om bötten skulle köpa med allt lite. Det ska vara valfritt. Hur det näka som dattlar inför att skolan? Vi tar tås om då ut tås om börja också lunch vi mätarskipan och det är näka som vi vet ans vi är på för äldre och lärare och det vill jag vara vid till att bygga ut så att man kan nå till ändamål. Alltså hölna för ska till Nej. Hetta heter försöken för äldre välja att de kan få hämta maten i skolan via betala 20 kronor eller vad det är för till. Att jag säger att kommunen får ut partvis med budget. Nej, det gör det inte. Alltså vi skapar fortsättningar karmanar och så kan man finna det även i skipan vad folk kan betala till.
manuellt alltså. Det är inte bara vi dialog vi fortsätter rafrun om att jauna budskap net svajt någon samfunnet, men du ska också rätt att Jeg har alltid steg innfyre, og det så langt som jeg har vært i kommunalpolitikk, og eisen har haft interessert landspolitikk, at det er tvingande nøyut at land og kommuner tar seg sammen. Det nytter ikke at landet kører skatten opp og kommuner nye og motsatt. Det må være samspill mellom land og kommuner, hvordan man fer fram til at det skal være plass for åkken ødlen her, eisen i fremtiden. Og det har jeg ikke innfyr. Ja, jeg har alltid... Altså, hatt han ikke... Det er i et eller annet lakka sitt nivå. Jeg mener man eier at seg sammen. Jeg har ikke nekka på hvert akkurat, men jeg mener på at det skal være samsvær mellom fortsattpolitikken til land og kommunen, så at det ikke arbeider på hendamåter, man arbeider sammen, til det skal gagna ødlen borgare. det vil jo størst da. Nei, det er vi ikke størst. Då packar bossrådrott eller packar bossrådrotten nu i kommunen ganska eller Nei, jeg har ikke noe beinleis på hvordan man gjør det. Jeg mener bare til at kommunene skulle ta seg sammen. Det er for tannskilt at jeg alltid har sagt, at det er ikke mening i at hvis landet går opp og ned, om kommunen gjør det motsatt. Det skal være en likkel her i midten land og kommunen. Og det er noe som man eier samråds til, som gagner begge land og kommunen, og som er halvbær fram i tøyen i eisen. Gagner ødle borgeren her i landet. Du nevnte lagre skatteprosent i 2016, alla dit att få det lagre enn det ja, lända som alla. Så har vi løtt fortsatt atlan fram for 2016, da var vi som sitter i Meilotan og bryr samt om å lakka skatteprosentet, men vi var ikke samt om hvordan det skulle være. Ja, det er ikke 12% i skolen, Nei, det er ikke fast prosent det. Hva halva tid så det skal være? Jeg hadde rom for 0,5% i kommande år. Nu tidsar mer inntøk, så skal 16 millioner. Men vi er 30 flokkar i samstavnen, og vi skal nok finne en felags prosentskattat, en nyslåtter i skattaprosenten som vi blir samt om til i snakka løt. Det var ikke fra ødle flokk. Ja, her var det. Holdningen til samarbeidsplassen til dobbeltmandater, til å se lagtingslemmer og bordeslemmer. Det stendt opp til velgerne av kjøra, for det måtte jo komme. Og her vil jeg si til at hvis man velger til, så får man ikke dobbeltmandat, hvis man velger en lagtingslemmer, så får man det. Altså, jeg er svær for meg her at jeg er ikke løkningslimer, jeg er valgt inn i byrøye. Hva er holdningen til samarbeidsplassen til... Vi tar en holdning til at det stendt opp til velgerne, det stendt frukt. Hva sier det jo? Jeg sier til at han har feil negligere hvis man er borgerstyr og så videre. Man har følt det arbeidsårske, og det tror ikke den er klare. Man sitter som borgerslimer, og så halte jeg velgerne vi tog ikke ordentlig sikker kvart og i Vatnagren her i kommunen her landspolitikk å gjøre. Vi tog ikke sikker kvart og i Eldrøtje her landspolitikk å gjøre, det er flott ut i kommunen her. Og skolen er til dømes, så jeg tog ikke sikker det sammenfattende ute. Og jeg halte jeg velger til en kvart og eier å være den beste hjelpkjøret til å hvis sist begynner å sette foregår, så skal man ikke se det foregår. Man er kjøpt i vinnerløyve til hver man er. Vi hade väljare. Så ska väljaren sitta foran där vi inte välja till det där. Så skulle Walter så det att väljaren inte det ska efter doppmandat då. Nej, jag tror inte det är ordet många välja. Jag vet väljare nej det är så över och här halt det. Jag vill sitta som borgarstad och så här finner väljaren där. Väljare vet öjare. Vad man vill, vad man inte. Det är Men sambandssaken är väl haft borgarstjóra som har väl lagtingsmävare. Lagtingskvinna. Det är faktiskt att göra. Men det som du sier til at du sier bare ting som frasa hvis du er borgerstyr. Jag vill säga At du sier bare ting som frasa hvis du er borgerstyr. alltså visst det här skulle vara tan möjligheten. Hvis han skulle komma upp så kan du inte vara barnstöd. Det är så mycket borgarslag för ju mycket. Du ser det kan funka det spåret. Träda där. Ja. Det kan. Ja. Visst är det ja. Ja, man har inte formella. Ja.
Och vi lagt inte någon. För vad ska jag? Det är så arbetsplats. Jag hade inte någon. Det är bara så. Det är kallat för domare i Sverige. Det är för domare för oss. Stänga av nu. Men skulle det hända att du var sen var i Buraslimmer så är du haft båsasnar. Det där så helt. Det är helt absolut. Det är jämför mycket. Det spår i city i löktingen det att för grund som är att se. Jag har mina hållningar och jag har alltid eisen till skrifta av borgarstånd och som kommun så i nästformar. Nej, alltså det är mer till att jag kan føla till att arbetsbyrden så mycket nek och att kan avska styrningen av Torshavn kommun. Men det måste välja en avgöra för en väljer 8 november. Ja, hvis ikke mer spurningar så tack i 4.